Hjertelig velkommen til sekvensen som vi startet ganske tidlig dette NM, som vi ikke har fulgt opp så mye som vi skulle ønske, men som kan være ganske spennende. Dette er Sverres håndhjørne, som vi har kalt det, hvor vi trenger en ordentlig handyman for å diskutere det håndarbeidet som er utført på disse diverse TV-bordene. I dag har jeg fått med meg ingen ringere enn Jonathan Wedde, og det veldig ordentlig. For at når vi snakker om et håndhjørne, så skal vi ha en skikkelig analyse. Der den fyren her helt suveren. Men hånden som vi skal snakke om, det var fra heads-up mot Espen Ulen Jørstad. Ta en titt på den her. Det som Kjetil sier, at det kommer nok litt mer ting som blir bekreftet sånn i månedene fremover også. Ja, det er ting på gang for NM på norsk jord også, og det er som det har vært siden 2015. Vi får litt mer å kose oss med for hver gang. Så følg med. Se her du. Ja, for Pocket Test. Det er første gang vi ser under heads-up-turneringen. Det er Wedde som har dem. Han limper inn med S-ene. Jørstad har knekt 2. Da måtte det deles ut 358 hender da, Stig, før vi fikk et S-par. Så vi ligger bak skjema der, derfor håper vi at vi får flere i tett tempo fremover. 1400, Wedde oppnår akkurat det han håpet på her, at Jørstad skulle straffe limpen hans. Og så kaldsyner han igjen. Dette her er gøy. Jeg tenkte at det var akkurat dette han hadde ventet på, at han skulle kunne slå tilbake på høyninga. Og så kommer det knekt i døra der, men det er også dame i floppen. Så Jørstad treffer han som snakker først. Det er han som har initiativet. Det ligger 2800 i midten. Med 4000 igjen så ser jeg ikke noe særlig muligheter for å unngå at de havner all in her. Nei, så fremt ikke begge bestemmer seg for å sjekke av en eller annen merkelig grunn. Men da kommer de all in på turn mest sannsynlig hvis det ikke skjer noe spektakulært. Så et eller annet sted, Kjetil, helt enig med deg. Ja, nei, det at begge skal sjekke her og er ikke helt logisk. Klart Jørstad prøver så godt han kan da med å by en big blind, det minste budet han har lov til å by. Der kommer det. Ja. Elsker det jo ikke, men. Elsker det ikke, og du elsker det enda mindre nå når du ser hva Wedde har. Men har jo fortsatt vinnere her. Knekt eller toer. Det kunne vært verre. Vi får si det sånn. Her har han i hvert fall 5 kort å vinne med. Da kommer det en dame til. Ja, er det kun knekt. Å, så kommer den knekten på river. Borderline ufint. Ja, how much? Wow. Ja, den var faktisk stig. Det var noe mest grisått jeg gjort på lenge, faktisk. Ja, ja. Kan si noe annet enn det. Det hadde vært noe annet om det var for seieren. Han hadde jo livet enda. Da hadde det vært vondre, ass. Hvis man var to at det er nære å slå verdensmester. Oi, oi, oi. We're playing 4-8, or? Stemmer det, Espen. Blinder opp 400-800. Hørte at storebror Oscar Wedde. Jeg vet ikke, Jonathan, det gir kanskje litt vonde minner å se det her i reprise. Nei, det går bra. Det er jo som det er. Men det var en veldig interessant hånd, da. Espen spiller jo den veldig meta, som vi kan si det, med å spille ganske polariserte rangers shortstack da. Så det er en superinteressant hånd å se hvordan verdensmesteren spiller den også, ganske korrekt faktisk. Sjekker han opp i solveren senere, og han gjør et veldig bra spill, og blir jo selvfølgelig rewardet for det, selv om jeg blir søkket ut da, med mine S-par. Men la oss starte fra starten da. Altså du sitter med S-par. Første du gjør er å velge å limpe. Hvorfor? Ja, vi sitter jo da 9 big blinds, tror jeg det var effektiv. Vi sitter ganske short. Først og fremst er det jo veldig vanlig. Før i tiden var det jo push-fold når vi sitter short. Men nå har det kommet litt nye strategier da. Og jeg sitter jo med aces og vil jo selvfølgelig da trappe, som det kalles. Limper inn.
Og det mange vil se da fra Espen før var jo at Espen skyver, ikke sant? Se svakhet, går all in. Men nå er det litt andre tider, det litt mye GTO inn I bildet. Han velger å da race til, jeg tror det 2,1x big blind. Jeg tror jeg limper 600. Han går til 1400. Og vi sitter jo selvfølgelig og elsker livet, det vi har SC-paret, så vi skal jo ikke skyve her. Espen har jo en ganske polarisert range, han har jo disse sterke hendene som Aces, Kings, Queens, kanskje S-Kongens Suit, alle disse hendene som vil induce, ikke sant? Han vil at jeg skal gå over igjen. Vi blokker jo alle disse hendene, så vi vil bare syne, og vi havner jo veldig ofte all-in på noen gater når vi sitter så shallow. Så jeg syner med SC-paret. Floppen kommer da... Dameknekt 8, to ruter. To ruter, og jeg har ruter S, det veldig viktig I den potten her. Espen sa jo også, som han sa I intervjuet, han skal range better enn floppen her, for han har aldri sterke nøtta av hendene, sånn som Kings, Queens, Aces, ikke sant? Så han byr en big blind. Her det jo litt interessant spot med Aces, hva gjør vi, ikke sant? Vi sitter med, stack to pot ratio. Jo nærmere 1, så hvordan skal vi spille dette korrekt? Det jo litt vanskelig å finne ut da. Altså jeg tror 9 av 10 setter på resten akkurat her. Ja, det jo det enkle valget, definitivt. Det bare å lukke øya og få det på og bare tenke halleluja, ikke sant? Men det korrekte nok bare å velge et syn. Men det føles jo helt absurd. Ja, det gjør jo det. Jeg tror litt av, vi har jo rutteres, så vi ikke så redd for flushen. Og Espens range såpass polarisert. At han har veldig mye... Hva mener du når du sier polarisert? Polarisert, det betyr at altså, I hver sin ende da, enten så har han Aces, Kings, Queens, han har hender som value. Eller så har han totalt trash hender, sånn som knekk to off da. Og spesielt disse offsuta hendene, som ikke trenger å realisere noe equity, hender som bare må fyre mange gater da. Og disse hendene som han kan gjøre det som bluffs pre da, som sånn knekk to off. Ja. Eller knekk tre? Eller knekk tre, disse dype hendene. Så det ofte ikke så veldig mange suta hender, men offsuta trash hender da, for å balansere den rangen. Men bare nysgjerrig, akkurat når du sier sånn, det at du så tydelig klarer å sette dem imot range I forhold til GTO-spill og tilsvarende, ikke det et tegn på at GTO-spill ekstremt exploitable, det også hvis man vet hva man holder på med på en eller annen måte? Ja, det jo det som med GTO at det på en måte ikke skal være exploitative da. Sånn som Espen gjør dette også med disse sterke hendene og disse offsuta drithendene, sånn som knektre off og slikt. Så det skal jo være veldig vanskelig å exploite. Men som du også sier, så det veldig lett for meg å gjøre disse GTO-svarene, for jeg vet at Espen spiller veldig god GTO-spill. Så da kan jeg veldig komfortabelt spille GTO-spill tilbake og på en måte spille bra derfra da. Du jo blitt ekstremt fokusert på akkurat dette type spill etter hvert også, og du har begynt å beherske det veldig godt. Nå når du tar det valget som du endte med å ta I hånda, setter du deg da og blir du frustrert over at du følte at du ikke klarte å finne den optimale linja? Ja, litt kanskje, men det jo bare pirking, rett og slett. Altså, jeg tror ikke det veldig langt bak I solveren å jamme der. Det selvfølgelig bra, men det liksom den lille even da, som man ser forskjellen på, at det liksom litt bedre å syne enn å jamme. Da resultatet blir ofte det samme som oftest, men ja, jeg vet ikke. Resultatet blir at Espen treffer I båten, og du ryker den båten. På river der, men ja, det blir noenlunde optimal inne fra begge, tror jeg. Så ja, ganske fornøyd med hånda sånn sett, men ja, utenom runout. Veldig kult å høre litt innsikt også. Det veldig kult å også høre hvordan du tenker rundt dette matematiske aspektet som vi ser mer og mer av I pokeren. Og akkurat som du sier, altså, det skal jo ikke være exploitable I så stor grad når man spiller optimalt, og I hvert fall ikke når man spiller mot mennesker man vet hva å holde på med der ute. Ikke sant. Anbefaler faktisk, altså virkelig, og de av dere som har lyst til å høre mer om denne typen og tenke på å høre Jonathan mer, gå inn på streamen deres på Twitch. Hvor dere finner den? Twitch.tv/veddepoker det streamet på onsdager og søndager hovedsakelig. Og da streamer vi med delay, så da snakker vi om hender hele tiden. Alle hender vi spiller, så å si, streamer med hullkort og prøver å prate så mye GTO som, eller jeg prøver å prate så mye GTO som overhovedet mulig, og så har Oscar en litt mer exploitative tilnærming, da, så får du litt av begge verdener.
Jeg gleder meg I hvert fall til å gjøre det, og jeg trives veldig med å sitte der og se på, for at det er rart med det. Altså, vi en del oldschooler som synes det fryktelig gøy å også høre hvordan man tenker unge oppadkommende pokerspillere. Det en ting som sikkert, så det at om de ikke følger GTO-en til maks for å lykkes I dag, så må du søren meg kunden I bånd. Hvis ikke, så blir du ganske kledd av.